Så Lars Thorsen og Sian ønsker å deportere muslimer. De ønsker å putte muslimer i konsentrasjonsleire, internere dem, ja, i et avgrenset hjørne av jorden. Det sier de. Ok? Står for det, på en måte. De står for det. Ja, det er deres mening. Står du? Hallo. Start til. Jo da, takk, bare bra. Hva er budskapet deres? Det er sant, sånn grunn på ytringsfriheten. Dere er en del av SIAN? Nei, vi er en egen gruppe som forsvarer ytringsfriheten i Norge. Ok, og hva er det dere står her for? Vi står her for å forsvare ytringsfriheten. Vi liker ikke at det utøves vold mot det frie ord i Norge. Hva vold er du tenker på? Jeg var på torvet her i 2019. Og da ble torget her rasert av motdemonstranter, som de kaller seg. Og det synes ikke jeg var noe sånn spesielt pent. Jeg vokste opp i Trondheim. Jeg synes ikke det var noe særlig greit at torvet ble rasert. Det kan jeg være helt enig med dem. Det er ikke riktig. Vold er ikke riktig måte å løse det her på. Men synes du det de sier og gjør er greit? Det. Synes du det Sian sier og gjør er greit? De har jo lov til det. De har jo lov til å stå der. Det er jo hjemla i lov. Og så vi har ytringsfrihet i Norge, og vi har også lov til å utøve religionskritikk i Norge. Men et spørsmål. La oss bare gå litt til siden. Okay. Rolig. Okay. Walla, du er så stygg, se på klærne. Rolig, ok. Vi har en samtale her. Skal vi prate videre? Ja, ok. Så det du sier... Jeg forstår ikke hva han sier, men jeg tror ikke det var noe pent. Nei. Han sa skaff deg et liv, sa han. Så han sa? Skaff deg et liv. Skaff meg et liv? Ja, det var det han sa. Ja. Men ok, hvor gammel er du? Nei, det er ikke han har lyst til å svare på. Hvorfor spør du henne? Fordi du virker jo som alder av min mor. Ja. Og jeg forstår ikke at en dame i din alder kan være liksom så opptatt av å forsvare hatprat. Fordi du har levd livet, du har sikkert barnebarn, ikke sant? Ja. Ja, ikke sant? Så, og du ser jo at vi muslimer er, altså vi er jo ikke, tror du på det han sier? Er muslimer seksualpredatorer, mordersompier, og bare venter på at, når de er sterke nok, så skal de bare drepe muslimer? Tror du på det? Du kaller det for hat. Hva er hatet? Tror du på disse påstandene? Tror du på disse påstandene han kommer med? Jeg hører jo hva han sier, og har faktisk lest en del i Koranen. Og jeg ser jo det at visse pålegg er det jo til dere som tilhører den religionen, som virkelig bør kanskje ta seg en prat om. Tror du virkelig at muslimer er her med intensjon om å bare drepe de som ikke er muslimer og voldta deres kvinner? Tror du på det? Nei, du store min. Alle vil jo ikke gjøre det. Kan du skjønne, det kan jeg jo umulig tro på. Men vet du... Men han sier jo, det er budskapet hans, er at hvis du er en religiøs muslim, hvis du tror på Koranen og du tror på profet Mohammed, fred være med ham, så ønsker du å ta livet av alle de som ikke er muslimer. Alle nordmenn som ikke er muslimer skal drepes, og deres kvinner skal voldtas. Det mener han er det vi som er religiøse muslimer ønsker å gjøre. Nå skal jeg fortelle deg en ting, for jeg har ikke så veldig lyst til å stå og diskutere altså tema. De har lov til å stå her, og jeg forsvarer deres rett til å ytre seg. Jeg er ikke bare på Sian standa. Nei, men du sa jo til meg at du er enig i det de sier. Du har lest Koranen. Nei, jeg sa ikke jeg har lest hele Koranen. Jeg har lest noe i Koranen. Ja. Jeg har fått med meg såpass at det er en del pålegg der da. Men pålegg, ok, pålegg er en ting. Men tror du personlig at vi muslimer som er her, som praktiserer troen vår, vi egentlig vil ta livet av deg? Vet du, at nå er jeg her i egenskap av å forsvare ytringsfriheten, også Sian sin. Så gå inn på hva jeg tror og ikke. Det blir litt feil i sammenhengen her. Nei, men altså, grunnen til at det er viktig, er jo at denne gruppen som du forsvarer, har blitt dømt i retten for hatytringer. Og de repeterer de samme ytringene, som det norske rettsvesenet har klassifisert som ulovlige ytringer, som ikke er beskyttet av ytringsfriheten.
Og jeg har nevnt de samme ytringene for deg nå, og så spør jeg deg om du først er du enig i disse ytringene? Nummer to, forsvarer du disse ytringene? Vet du, når det gjelder deres ytringer, hva de ytrer for noe, så er hverken jeg eller du som kan på en måte dra det for retten hvis det er ulovlig. Det er politiet og myndighetene. Det har allerede blitt gjort. I 2019 så var det en dom mot Lars Thorsen, hvor han ytret flere av disse samme ytringene, blant annet at muslimer er seksualpredatorer og mordersumpier, og at islam er en religion som er en, jeg husker ikke nøyaktig hva det var, men at islam er en forferdelig tro. Og desto mer religiøs du blir, desto mer sannsynlig er det at du vil drepe de som ikke er muslimer. Noe i den duren der, jeg har ytringene, jeg kan vise deg nøyaktig ytring. De har lov til å ha sine meninger om det, eller de har lov til å... Tror du at det er sant? Vet du at det, jeg går ikke inn i noen sånn diskusjon med deg, men jeg tenker det de sier. Ok, greit. Og vårt politi som skal bedømme, ikke oss, hvorvidt jeg har. Men nå har rettsvesenet faktisk dømt at disse ytringene var ulovlige ytringer. Vil du likevel forsvare dem? Jeg forsvarer ytringsfriheten i Norge. Men ok, et spørsmål er, ytringsfriheten i Norge har jo visse rammeverk. Visse ytringer er lovlige, visse ytringer er ulovlige. Det er korrekt. Du mener vel ikke at enhver ytring skal være lovlig, selv om Norge som stat ikke mener det, ikke sant? Du forholder deg til det staten mener, ikke sant? Jeg følger det norske lovverket, og jeg sanns med det norske lovverket, men det her er rett og slett religionskritikk, og det er også lov i Norge, tenker jeg. Så de står oppe her, politiet griper ikke inn, rettsvesenet griper ikke inn. Kan du forklare meg forskjellen på religionskritikk og religionshat? Nei, jeg har ikke sånn voldsomt forhold til hat. Okay. Skal jeg forklare det? Jeg klarer ikke å forstå at det er noe som heter religionshat, eller hat i hele tatt. Jeg har ikke noe forhold til det. Okay. La meg forklare det da. Så religionskritikk, eller kritikk av noe, det går ut på å presentere argumenter. Saklige argumenter. Okay? Du kan for eksempel gå inn i de islamske tekstene, du kan gå inn i en konkret lære, og du kan trekke ut konkrete ting fra den læren uten å ta det ut av kontekst og debattere det på en saklig måte, og du skal da basere det på de tolkningene som faktisk muslimer selv tror på. Du kan ikke, et eksempel, hvis du tar opp en medisinbok, okay? Og så sier du at ja, den boken sier at du skal operere ved å skjære der og kutte der og kutte der, og det er helt feil, bla bla bla. Og så kommer en lege og sier, nei, vet du hva? Du har misforstått hvordan boken skal forstås. Du kan ikke bare ta enkle fraser ut og si at du skal bare stikke folk sånn og så. Nei, du må lese det, du må lese boken med en lærer, du må gå gjennom et studium, så vil du forstå hvordan boken skal forstås. Så kan du gjerne kritisere, men du må ha kompetanse. Du må ha faglig kompetanse. Du må vite hva du snakker om. Ikke bare tolke selv. Er du enig i det? Jeg skjønner egentlig ikke hvorfor du bruker tid på meg her. La meg forklare. Kritikk er basert på kunnskap. Hat er basert på å trekke ting ut av kontekst og fremstille andre på en måte som de egentlig ikke er, for å fremme et politisk mål, eksempelvis. Så før du svarer på det. Så Lars Thorsen og Sian ønsker å deportere muslimer. De ønsker å putte muslimer i konsentrasjonsleire, internere dem, ja, i et avgrenset hjørne av jorden. Det sier de. Ok? Da må de stå for det på en måte. De står for det? Ja, det er deres mening. Står du for det? Det er ikke det det handler om. Men står du for det? Vet du, jeg går ikke inn i noen religionsrytning, men... Nei, men... står du for det? De har lov til å stå her. Men hvis du er så modig og skal forsvare ytringsfriheten, så kan du vel forsvare dine egne ytringer i alle fall. Si hva du selv står for. Jeg tror ikke egentlig det er så veldig interessant. Det er veldig interessant. For det. Jeg er mer opptatt av lovverket enn, og volden som utøves. Det er interessant fordi jeg er bekymret for mine barn. Jeg har en sønn på 7 år og en datter på 3 år, som jeg elsker over livet mitt. Og jeg er bekymret for deres fremtid hvis de skal vokse opp i et samfunn
hvor det er folk som er på alderen av deres bestemødre, som går rundt og i deres hjerter egentlig ønsker dem til livs, som egentlig ønsker dem deportert ut av landet, som egentlig ønsker å putte dem i konsentrasjonsleire. Jeg synes det er bekymringsfullt, særlig med tanke på at det er akkurat dette samme tankegodset som har ført til Norges største terrorangrep i nyere tid etter 2. verdenskrig. Det er nettopp det samme tankegodset som førte til at en moské... Det er nettopp det samme tankegodset som førte til at en moské ble angrepet i 2019, hvor Philip Manshaus kom for å drepe så mange muslimer som mulig. Derfor så er jeg bekymret for mine barns fremtid, og jeg synes det er bekymringsfullt at du, en dame som er på alder av min mor, som mine barn skulle kunne ha kalt for bestemor, faktisk kanskje sitter med sånne tanker om dem. Ser jeg veldig farlig ut? Nei, du gjør ikke det. Men hvis du har sånne tanker inni deg, og det er det som egentlig ligger inni deg, og du sprer det i andre miljøer, så er det folk der ute som er villige til å bruke vold. Og derfor så er det veldig interessant og viktig for meg å vite og forstå faktisk, hvorfor tenker du slik? Hvorfor dette hatet? Vi har ikke gjort deg noe galt. Altså, hvis noen muslimer har behandlet deg dårlig. Jeg så hvordan disse unge guttene stod og skrek seg. Jeg synes ikke noe om det. Jeg synes ikke det var riktig av dem å gjøre. Og jeg kan forstå at du kan ha kommet til den type konklusjoner i livet hvis du har hatt flere dårlige opplevelser gjennom livet ditt. Men jeg vil at du skal vite at islam lærer ikke dette. Og hvis noen unge gutter sier noe stygt i en situasjon av frustrasjon og sinne hvor de ikke forstår bedre, du må være den eldre. Du må være en rollemodell for disse barna. For det er jo barn, altså det er på alder av dine barn. Du snakker veldig mye, du. Ja, du kan gjerne kommentere. Får jeg virkelig lov til det? Ja, vær så god. Nei, som jeg sier, at det er ikke noe farlig. Og det er også norske foreldre som er bekymret for ungene sine i det samfunnet vi har fått, der stadig, altså polariseringen blir mer... Altså, vi polariseres i samfunnet. Du er ikke for polarisering, ikke sant? Nei, selvfølgelig ikke det. Men du ser jo at det er det de står her og gjør. Nei, du er i Norge nå. Vi har ytringsfrihet, og vi har religion. Ja, men greit nok. Men er du uenig i at Sians retorikk polariserer samfunnet? Du ser jo at du har skapt... Du har en stor folkemengde her nå, som står og skriker imot de som vil... kaste muslimer ut av landet, internere dem, putte dem i konsentrasjonsleire. Det er polarisering. Du splitter til og med det ikke-muslimske samfunnet. Da står det på den loven vi har, at hvis at de gjør noe ulovlig her, så tar myndighet og lovverket greie på det. Det er ikke min. Nei, men du sa nettopp at du er imot polarisering. Polarisering er ikke ulovlig. Så polarisering er ikke ulovlig, men du er likevel imot det. Jeg er bekymret for. Men forstå argumentet mitt nå. Nei, du snakker bare, du lar meg ikke forstå. Ok, beklager, men bare forstå det ene argumentet mitt. At i stad så sto du for at det loven tillater, det er du for. Det loven er imot, det er du imot. Men videre i samtalen så har du nå ytret at nei, vet du hva? Det er også visse verdier som du er imot, selv om loven tillater det. Eksempelvis polarisering. Du ønsker ikke et polarisert samfunn, et splittet samfunn, hvor folk står opp mot hverandre, til tross for at loven tillater det, ikke sant? Og da spør jeg, hvorfor ønsker du da denne type holdninger, hvor folk står og sprer hat og skaper et polarisert samfunn? Men vet du, jeg tror ikke det er meg du skal snakke med. Du har mye på hjertet. Jeg tror vi faktisk skal ta deg en prat med Sian om det. Jeg snakket med dem rett før demonstrasjonen. Ja, så bra. Det er bra. Jeg gjør som jeg sier for ytringsfriheten. I Norge, vi skal ha lov til å benytte oss av det frie ordet Norge så lenge vi holder oss innenfor rammene. Og det her at politiet... Men hvem skal bestemme rammene? Vent litt. At vi er nødt til å bruke millionvis på sikkerhet på grunn av at noen... Det er egentlig ganske patetisk at staten bruker millioner av kroner på å forsvare folk som skal spre hat og rasisme, mens de ikke bruker de samme midlene på å straffeforfølge disse når de kommer med disse rasistiske ytringene. Det er hyklersk, er det ikke det? Jurist? Jeg kunne ha vært det. Jaha, men da tenker jeg, du er jo såpass skolert og såpass smart, at du tenker at det er faktisk ikke hverken meg eller deg som sitter med det her myndigheten til å avgjøre det her.
Det er våre myndigheter og politiet. Men det er greit. Men jeg spurte deg i stad om polarisering. Du sa du var imot polarisering. Men til tross for det så støtter du jo polariserende ytringer. Nå vil jeg høre litt mer hva som blir sagt der, men jeg sier tusen takk for praten. Det var en hyggelig samtale. Ja. Jeg setter pris på det. Og kanskje det også kan hjelpe deg å faktisk komme nærmere muslimer og se at vi er ikke så gjerne. Har du muslimske venner? Yes, det har jeg. Kjempebra. Fortsett å omgås med dem. Gjerne drikk litt te med dem. Bli mer kjent med dem. Og tro meg mine ord, du skal se at vi er ikke så gjerne som du tror. Jeg har en veldig god venninne. Hun rømte fra Iran når IS styrtet sjahen der. Vet du hva? Jeg skal si deg en ting om Irans eksil-iranere. Vi får ta den siden. For noen er kos deg. Takk for praten. Ha det godt. Hei. Det var en veldig interessant samtale med denne såkalte ytringsfrihetsaktivisten, eller Sian-aktivisten, hvis man skal være mer presis. Og det viser også dobbeltmoralen i det hun sier, hvor hun på den ene siden gjemmer seg bak hva loven tillater og ikke tillater, mens når jeg konfronterer henne, ok, de har faktisk blitt dømt for disse ytringene, som rasistiske ytringer, så vil hun ikke da innskrenke eller si at det er feil å komme med den type ytringer. Og i et lite øyeblikk så klarer hun faktisk å si at hun er imot polarisering, til tross for at loven ikke forbyr det. Og når jeg konfronterer henne med at, ja ok, så nå kommer jo Sian med veldig polariserte ytringer, og faktisk splitter det norske samfunnet, så klarer hun ikke ta stilling til om det er riktig eller galt. Så til syvende og sist, det viser at det trengs mye opplysningsarbeid her, det trengs mye brobyggingsarbeid her i samfunnet, og vi må fortsette det gode arbeidet av å informere storsamfunnet om hva islam faktisk lærer. For islam er fredens religion. Jo mer du vil bli kjent med muslimer, jo mer vil du forstå hvor gode og snille mennesker vi også er. Så vi snakkes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.